God himmelske feir, takk til deg for at vi kunne komme sammen her i morgen at høre om ditt år og høre om hvor du og sånn til Herre Jesus og jeg ber om at jeg kan visdom til at skilja bedre mer om til Herre og at du vil gjøre meg visdom at ber det fram som du har lagt meg i hjertet og hjelpe meg i rødlen. Og hjelpe oss til å skilja bedre. Alt om det her. Læg alt i håndtøyna. I Jesu navn. Amen. Evne som vi har for hendan bibeltøyman Jesus. Læran om Jesus liksom høres i skriften. Til kristologi. Og først vil jeg bare takk for at jeg bor i Vidland av bibeltøyman, og jeg er ikke veldig venner at jeg var bibeltøyman, men nærmere har vært vidt til. Men da er det vel at granska og lese imisk bibelske evner, og da man vil begynne med å ha en bibeltøyman, så er det en stor læreprosess i seg selv, å fyrreike sitt evne. Og som sagt, så iverskipet i evne kristologi, og det læren om Jesus, hver han hva han gjør, og så videre. Det tydninger mye at vi har en greie bibelske fætene av hver Jesus for tydninger mye for åken og for åker frelse. Og det nekve troer samfunnet som sier seg trykker på Jesus, men trobladjen at de trykker ikke på at Jesus som Bibelen lærer. Tog et evne så tøtninger mye. Det hjelper å kunne skilja tøtningen av goddømlige Jesus her. Og det viser å kunne eisene hvor offer Jesus her bød for åkere synder. Læren om Jesus lærer å kunne at Jesus måtte bli et menneske, for at han kunne dødge og løse åkere fra bannen. Det var bare god sjølver som kunne bøte for syndene her. Vi har kommet og dødge for åkere. Høydepunktene som jeg får greie fra Jesus fra opphavet. Det for til være hans herre, hvordan han vært til alt og. Og leker som prekker at han god. Så får det at for sin av jomfru føringene, og så deg og oppreisende hans herre. Og det første evne Jesus fra opphavet, for til være hans herre. Nu får det ikke på hvordan Jesus har vært til fra opphavet. Og dette evner at det bytte opp i noen høydespunkter. Og de punktene da, støve hans er i skapene, kraft hans er å skapa alt, og forskjellen hans er via styre ødlån, og Jesus i Gamla testamentet, angel Herrens, og at Jesus stender hakre i tikkene enn alt. Det første av Hesson, støve hans er i skapene. Lærersveien Johannes, han levde et langere liv enn hinner apostlene. Og han var han lærersveien som Jesus ber teka seg av mammesvinne. Og grevene ber Johannes og Maria å finne og i byen Efesos. Og vi vet at Johannes han var i eksil og øtne Patmos. Men han var setten lært leiser og ført seg en atter til Efesos. Her han døg og var griven. Maria, hun var døg og griven ikke var frem og undan. Men vi kunne umynde at Johannes og Maria de har haft nekvar og har vært der samtaler om Jesus. De levde sammen. Og det har sagt at 90% av Johannes evangeliet ikke å finne i Matteus, Markus og Lukas. At Johannes han ikke mest at hvordan Jesus god og forteller noe øyne nekv om hans seneste vik som han ikke forteller. Lykke nekv. Matteus, Markus og Lukas evangeliene de vil ha røpt de synoptiske evangeliene.
Optik mørker eia og syn mørker vi, altså det er at jeg vil si at her greier fra hvordan det ser ut av egene. Og da vi leser Matteus, Markus og Lukas, så leser vi trutjar prasakene fra trimen i miskonskjønneråden. Matteus han lyser Jesus Kristus som kongen, og Markus lyser han som tjeneren, og Lukas lyser Jesus som menneskesånen. Johannes evangelier øvelsen hine. Det har skrivet omlai 30 år at han har Jesus levd i hjørne. Så Johannes han har haft øyelig gav tog at reflektera om dette her, man skulle skrive, og han kjente eisen Jesus bedre enn hine. Vi kommer ferdig til Johannes kapittel 8, og hittir at hvordan Johannes byrjar sitt evangelie. Vi leser fra første verset. Og i opphavet var året, og året var til gode, og året var god. Han var i opphavet til gode. Alt er vår til ved honom, og utan han er ikke vår til av tog som til er. Og i honom var lov, og lov var ljøs menneskene. Legg mest til samband i mittel motsetningene som Johannes brukar i sin samarbeiring. Da han tar seg ljøs og mysker, så mest til ljøs lov og mysker deie. Og ljøs og lov er mynte av rattvise, og deien og mysker er mynte av syntene. Så leser vi her i vers 5. Ljøset skuiner i myskeren, og myskere skilte det ikke. Men kom sende fra gode, navn hans er var Johannes. Det er Johannes Døyperen som han skriver om her. Han kom til vittnesbord, at han skulle vittne om ljøset, så at skulle komme til trygg vid honom. Han var ikke ljøset, men han skulle vittne om ljøset. Nu skiljer vi det at ljøset, løyve og åre er ødelig mynte av en og samme person. Hvordan vil ljøset tentra i løyvene til en menneske? Det stender her i vers 4. Og i honom, altså i Jesus, var løyv, og løyve var ljøs menneskene. Da vi kom inn i heimen, hadde ødel finnet løyv fra gode. Men det er tveisløy av løyve, likamligt og andaligt. Da god blåste løs anda i Adam, som vi leser 1. Mosebok 2, vers 6. Her stender, God Herren mynta i menneska ur moltene og hjørne, og blåste løs anda i nøs hansara, så menneska var livande sval. Hebraiske året for løyv er kai, og i hesum førenån stender det i fleiretale. Det stender kai-im. Hvis im et år enda vi im, så er det i fleiretale av hebraisk. Og god, han gav Adam en likamligt løyv og andaligt løyv. Og da Adam og Eva fotlig sint, så døy det andaligt. Det mistet til tannparsen av løyvene. Så for etter til Johannes kapittel 8, så stender her vers 20. Han var i heimen, og heimeren er våren til ved honom. Men heimeren kjente han ikke. Han kom til sitt ekna, men hans ekna tok ikke imot honom. Her tar seg Jesus om at her tar seg Johannes om at Jesus kom til jødene, men det tok ikke imot honom. Så leser vi videre. Men så mange som tok imot honom, gav han mått at være bøtengods. Teimene trygg var navn hans her. De er født, ikke av blåe, heller ikke av holdsvilja, heller ikke av mansvilja, men av gode. Så tror jeg at det blir til å få andalet lov fra gode, og ta fast ved at trygg var navn Herrens Jesus. Og så leser vi i vers 14. Året var holdt, og tog bostad i middelnåkere, fotler av nøye og sannleika, og vi så dårlig hansere, dårlig som han og i einbåren soner høver fra fergersøyne. Legg mest til at det stender året, det griske året for året er lokos, det kjenner vi. Det stender året værholdt, og
Ett av första vi lär i skolan när vär ska ha ett och inte. Och i häson för någon ständer året vär hållt och vär stav vi ett. Och ta inte stav vi ett så det samma som bliv. Och om året bliv hållt så måste det samma som att året vär något annat och inte bliv hållt. Griska året ginomai som måste bliva. Det vill säga skifta stöv fra en stöv till en Så kan spyrja, hva stod i första verset? Her stod i opphavet vær året, og året vær til gode, og året vær god. Vi så ikke at vær stender åttan ett. Det vil si at året ble ikke god, men året vær god. Det er en stor måneder her som baun. Griske året for vær åttan ett, det ein. Det er et annet år. Og i vers 14, her løser vi at året ble holdt. Det er mest at Jesus var til åren han ble holdt. Og han var ikke holdt åren han ble holdt. Så kan vi spørre, hva var Jesus åren? Og i Johannes 4:24 er sendt goder ante, og de som tilbyr han må tilby ante og sannleik. Goder ante, så gjerne var han holdt, eller ble han holdt, men Johannes lyser han som året, som er åpenberingen av hver god er. Og Jesus, han er en åpenbering av henne av skjønnelige god. Det leser vi deisene i vers 18 i Johannes 1. Her stender ånden hev nærgrande seg god. Hinn einbarne soneren, som er fantje færesens, hev kundgjørst han. Og det er 3 punkter i sin her som er en evne som heter støva Jesus er iverskapande. Det første er, han er åpenberingen av en skjøndige gode, som vi nå har vært inne i. Og han er en fullkommen uimynd av en skjøndige gode, og han er grunden til skapande. Som sagt, så har jeg sett hålet det første punktet, nå får jeg halda fram. Og i Hebreerbrevet 11, vers 22, her stender om Moses, her stender vid trygg, for han ur Egyptalandet, og raddes ikke vreie kongsens. Det er han helt av som han er seg henne skjønnelige. En av grunnen til at Jesus kom inn i heimen var å vise om hvordan god er. Til god er og skjønnelige. Vi åker likamlig eion kunne vi ikke skjøtja god. Vi tror eion kunne vi skjøtja nekv god, og en dag for god er lov å kunne skjøtja asjøn, sånne han sa, som stender i åpenberingen 22. Kolossebrevet 8, det er en kapittel som sier nekv om Jesus, og vi leser et brot her fra vers 15 til 19. Her stender, han er myndgods, hins erkjennlige, og en frombarne all skapnings. Til ui hånden var alt skapt, til ui himmelen og til av gjørende. Hitt skjønnelige og hitt avskjønnelige. Vet han nu hasete, herredømme, tikkner etter valgt. Alt er skapt vid hånden og til hans herre. Han er framman undan øtlån, og ui hånden er det alt er standant. Han er høtt likamsins samkomnar, han som er opphavet, en frombarne av henne og deg. Såleis skulle han i øtlån være en fyrste, til gode lykkeie at øtl fytlingen skulle bygge ui hånden. Vi låser at Jesus er myndgods hins avskjønnelige. Han er en åpenbering av henne avskjønnelige gode, men eisen tar neste punktet, han er en fullkommen uimynd av henne avskjønnelige gode. Og i Johannes kapittel 14, her sier Filip, det stender vers 8, 9, han sier, Herre, vis åkken feiren, og til åkken nå mykje. Det er noe avsmegen og hukk meg i uttale som han kommer vi. Og Jesus han vender seg til Filip og sier, så langt at du har vært så tikkun, og du kjenner meg ikke, Filip. Han har sett meg, har sett feiren.
Hvordan kan du si at vi så om ferien? Og i Hebreerbrevet kapittel 1, vers 3, her stender at han ljøme dørtar hansara og uimynd veru hansara. Han ber alt vi åre måttarsons. Jesus er ikke bare en ettergjørt mynd av gode. Han er en fullkommen mynd av en skjønnelig god. Og tredje punktet og Jesus har støv og i skapene er at han er grunden for skapene. Det er næggen spørste sjølven, hvor skapte god dere? Som sier at han er bruk for at elsker omkring, men det passer ikke. Feiren elsker i sonen. Vi er ikke noe forbedring. Og som sier god tørve i samfunnet. Nei. Feiren er i samfunnet ved sonen, og sonen ved feiren, og anden ved sonen, og så videre. Men hvor skapte god dere? Det er for at du med seg sjølven. Det er grunden til at vi er til, for at du med deg god. Vi leser her i Kolosserbrevet 1, vers 15. Her stender han er mynd god, Guds hins øskjønnelige og hin frumborne allskapnings. Året for frumborne er prototokos. Da vi leser om frumborne, så tønker vi at dette mest er den første av mulige flere. Til dem så er det eldste av min søsken, det er den førstfødte, men det er ikke etter som året prototokos mest. Til dem så leser vi i Rombrevn 8:29. Her stender til de som han framman undan kjente, tilskiljer han eisen framman undan å være gjort lik min sonarsons, så han kunne være hin frumbarne mellom mange prøver. Her synes jeg Jesus vil nevnt som min frumbarne. Atter og mellom mange prøver. Og et annet døme synes jeg det er Hebreerbrevet 1, vers 6. Her stender, og tar han atter leirin frumbarne inn i heimen, sier han, atler enkler Gud skulle tilbe han. Det er en særlig frumbarne som Gud sier at enklene skulle tilbe. Året frumbarne, prototokos, det menes det ikke vi nærmere føtter, men det menes vi støver hans her. Han er den frumbarne iver atler skapene. Han er iver øtlen og tykn, ønsken teker hans av støver. Tog sier Gud at enklene skulle tilbe han. I åpenberingen 22 så leser vi at en angel som ber på for god, vi leser om en angelen og Johannes, han blir så tidsen av et som han sier, og han fetter ned og tilbyr en angelen, men angelen stekker honom og sier han bare skal tilbyr god. Det stender i åpenberingen 22:8. Stender er Johannes, vært han i hørte og så hette. Da jeg hørte og se, fattle nere tilbya for foten angelsens, og jeg visste meg hette. Men han sier vi meg, gjør ikke så. Jeg samtjenere tøyn og brødre tøyna, profetene og tarrer som halter fast vid årene i Jesu bok. God skal du tilbya. Vi kan bare gjøre en av nyeste av hessen, og til han at Jesus er god. Til annars kunne han ikke være at han frumborne i skapene. Han er han som skapte alt, for at du med seg selv. Jesus, han er ikke bare iver alle skapene. Han har ikke valgt at skapa alt. Og jeg som brått noen i Kolosserbrevet, som var i kapittel 1, vers 16, her stender, «Tog i honom vær alt skapt, til i himmelen og til av hjørene, det skjønnelige og det oskjønnelige. Vær at han nå har seg til herredømme, tykner eller valgt. Alt er skapt vi honom og til hans herre. Hvordan jeg ble skapt vi herren og gode? Herren Jesu, alt. Begge det skjønnelige og det oskjønnelige, og i himmelen og gjør. Begge enkler herredømme, tykner og valgt. Jesus, han er ikke angel Mikael, og han er heller ikke bare hans herre. Nei, han skapte englene. Alt som vi sutja er skapt av honom. Dette sender alt er skapt vi honom,
så griske året som brukt dia, som mest tjøknon hans med. I Rombrønnen 11, 36 her stender fra honom, vi honom og til hans jo alt. Honom ver dårt og i atlar ever. Amen. Alt kommer fra honom. Han har skapt alt som til, og alt som til til han har skapt det. Han helder ødelen oppe vi måtte sønnen. Og alt skapt til hans, og vi enda malen døy med han og prøyse honom. Og Johannes kapitel 8, vers 3, her lås vi at alt vår til vi honom, og utan han ikke vår til at vi som til Så jeg her atter at alt skapt vi Herren Jesu, og utan han ikke vår til som til. Men hvordan var alt skapt? Og i Hebreerbrevet 11, vers 3, her stender vi trygg fænt vid at heimeren skapt vi årgods, så det ikke av hinnom skjønnelige til som saste vår til. Vi leser av datter om godanlegge Jesus. Alt som skapt vi årgods, som Jesus. God sier det og det vær. God skapte alt bort ur ånken. Det var ofta røpt ex nihilo, som latungst for bort ur ånken. Herre Jesus, som ble født, som baden i Betlehem, han var til framan undan. Han har alltid vært til, og han arbeider framhaldande. I Kolosserbrevet 1, vers 16, løs vi at han framan undan ødlån, og i honom det alt standande. Og atter i Hebreerbrevet 1, vers 3, han jo med dårtar hansara, og i mynd vero hansara, og han ber alt oppe vid året måttarsøns. Tog settstand da han gjørs rensam for syndrogere vi høyre hånd hateknere hattene. Vi leser om hvordan Herren Jesus har omkjønn og valgt i ødelen universen. Det var en dag hvor han leder alt dette sammen, og fromevnene skulle løses og brennes opp i hita, i brennende hita. Men Herren Jesus han oppbeholdt ødelen naturloven i universen ved sin egen kraft. Han arbeider det og nåt alt. Da Herren var livet skapa, så helt han en kvil der, men det mest ikke han kviler enn. Det mest bare at han var livet ved å skapa, men han arbeider framhaldande ved at halda ødlån, omkjøn ved ødlån. Han vet hvert eneste atom i universen til en hver tog. Nu skal vi ikke nærre at hvordan vi trutja Jesus i Gamla testamentet. Som det sier, så begynner Jesus ikke sinne tilvære da han var født, som baden i Betlehem. Han har alltid vært til. Han evig sånne gods. Vi får først hitje etter enkle herrens. Hebreiska heite for angel herrans Malak Jave. Malek mest båbere, og Jave navnet til god. Og i Salme 4:8 her stender angel herrans teker støv rundt om teg i åttast han, og frier det ut. Vi leser om en del angel herrans. Han teker støv rundt om alt som åttast god, og så kan vi spørre, hvor det sånn angelen? Han har vært øyelig særlig angel, og har vært øyelig særlig egenleggere. Han har kunnet være flere støvende sen, og man skal kunne være alt som åttast god. Da i Abraham skulle offre Isak, så kom angel herrens eisen her. Og vi leser i 1. Mosebok 22, vers 11. Stendte ta ropp til angel herrens av himmelen og han. Abraham, Abraham. Han sier, ja, her jeg. Angelen sier, legg ikke hånd av drøngen. Gjør hun ikke. Nå vet jeg at du åttast god. Du hever ikke spart eneste sånn til for meg. Da Abraham hukte opp, sa han at han fyrir seg vekk, som kommet fast ved hodden og i nægre tatt av greiner.
Og Abraham foretok vekkeren og offret han som brennoffer i stedet for sonsen. Og Abraham gav her som steg i navnet Herren ser. Nu er døven eiter det fjallet her som Herren lette seg sutt. Vi sutt at Abraham skulle offre Isak, og det var angel Herrens som stekket i honom. Og så sender vi i vers 15. Angel Herrens ropte nå oppbatter av himmelen og Abraham. Og så sier han, i Sverige, om meg sjølvan, sier Herren, at atterfyrir at du gjør det hette og spart ikke enast av såntøyen, så skal jeg størlige sikna til og gjøre avkom til som støttene av himmelen, i tale, og som santen vid sjøvarstrand. I avkom til skal jeg komme at eie porsene til fortjent og søgnen. Og i avkom til skulle alle slekter av hjørne være sikna at vi hadde lusta etter mer. Hvor er det som råper Abraham? Sambart Bibelene og i Hebreerbrevet 6, så er det bare God som kan sverge om seg selv. God er skaperen. Han brøytes ikke, og år hans har vært standalt. Og så gjør det at angel Herrens er den bårbøren som God sendte inn heimen. Og i Mosebok, kapittel 3, vers 2, her sender ta åpenbæra i angel Herrans, ser fyrir hon og i låande elte, etter fyrir Moses. Mitt ut ur en tornaron. Han hugte et og sa at tornaroneren stod i ljøsen loa, og to brentes tornaroneren ikke opp. Låande eldren til maten som god åpenbæra seg. Og i Hebreerbrevet 12:29 her stendte til god og er øyende eldre. Vi ser ikke at runneren, han vil ikke opprendre elden, høyest han stender i ljøsen loa. Dette er kjølsamt, og fikk Moses å stekke av hitja. Vi leser og er her at ta seg Moses, let meg færre her at hitja at hese i underfotle sjøen. Hvordan blir det til at tornarunneren brennes ikke opp? Men da Herren sa at han før her hitja, ropte god av han ur tornarunnen. Moses, Moses, han svarer, ja, her er jeg. Løtt det mest til det. I vers 2 så står at angel Herrens åpenberer seg for Moses i elden. Men nå stender vers 4 at god ropte han ur tornarunnen. Og så stender vi i vers 5. Han sier, kom ikke nærre, let til skånen, du steg du stender av heile og gjør. Så sier han, god færtons, god Abrahams, god Isaks og god Jakobs. Ta fjall til Moses anlitsut til han rattest av suttja god. Vi suttja at angel Herrens og god er eindans hjemme. Angel Herrens er en måte som god veler at åpenbæra seg for i tjenarens under Gamla testament. Og når det samme hendte Josva som er etter med over Moses her. Vi leser det i Josva kapitel 5, vers 13. Men Josva var stadig vid Jericho, medan Josva var stadig vid Jericho, hendte detta. Hon var hitjande upp och han fick att suttja man och stod framför honom vid drittnon svör i håndene. Josva för ut till hans herra och säger, du en av åkare av månen, eller en av fortjenden åkare? Han säger, kvörstje, hövdingen ivrig her i Herrans, nu det kommet. Ta fatt i Josva til gjerrar og andes ut og tilbe. Så sier han vid han, hva det Herre min å si at tjenere synen? Hövdingen ivrig her i Herrans svære Josva. Let i skånen, steg ut og stender av heilagt. Josva så gjørt. At det suttje at Herren åpenberer seg som en medver. Hesa fer som hövdingen ivrig her i Herrans. Vi suttje Josva tilbyr han, og han leder Josva å gjøre det. Om dette bare var en angel, så er angelen ikke lovt hesson. Vi minnes at angelen sier vi Johannes i åpenberingen 22. Til senest nå er vi evne Jesus fra opphavet og fortellver hans herre, så er det ikke hvordan han stender hakre i tikkene enn alt annet. Og i Efesos kapittel 1 leser vi i vers 20, som han visste i Kristus, ta han reiste han opp fra en deg og sette han ved høyre hånd
syna i himle. Högt över alla tign, alla myndleika, allt vald och herradöme. Och först navn är nevnt ver, ikke best Jesu veröld, men eisen henne kommande. Allt lejan under fötter hansar och gav samkommen han som hötte i ödlon. Henne som är likam hansara, fyllt av honom och fyller allt i ödlon. Vad skulle vi säga? Jesus, han är iver allt som skapte er. Han är skaparen och han har tidsit det på sig självan att böta för syndrogare. Och god hever hevi han upp om allt. Och i Kolosserbrevnen, till brotten som var inne i Janne, här ständer i vers 18 i kapitel 1. Han är hödd likamsins samkonar. Han är upphavet, hin frumbarn av hin dejo. Såla skulle han i ödlom vara den fyrste, till gode lojka i at ödl fytlingen skulle byggva i honom. Ödl fytlingen, det är allt som god är, fären, soneren och hela anden. Gode lojka i at ödl fytlingen skulle byggva i likamon, tjaren i Jesus. Les eisen i nästa kapitel i Kolosserbrevnen, vers 9. Tui i honom bor ödl fytling goddomsins likamliga, og tid er fyllt i honom som er hødd alls vald og herredømmes. Ödl fytling goddomsins bor likamliga i Jesus. Så för det hittar på egenleikar som prekva at han er god. Vi kunde hukt på detta på forskjellige matar. Vi kunde hukt at hvordan navn var brukt för god i Gamla testamentet som eisen var brukt för Jesus. Men det är ikke tydelig for å allt. Men jeg kan nevne at vendingen som var brukt i Esaias 4:6 og 8:12 her stender hin fyrste og hin sørste. Henta vendingen har vært eisen brukt om Herren Jesus i åpenberingene kapitel 1, vers 18, kapitel 2, vers 8 og kapitel 22, vers 13. Men tar vi ta som goddomlige egenleikar, så tar vi om egenleikar som mennesker ikke har. God, han hever nekvar at han som egenleikar som vi har sindre av, så som kærleika, rattvise og troskap. Vi mennesker har sindre av sin egenleikar, så vi er skapt av gode. Men tar vi ta som egenleikar som Jesus hever, som prekvar at han er god, så er det ikke Jesu egenleikar vi tar som. Det er egenleikar som jeg tenker på at det er at han er avgjør, han brøytes ikke, han er atlastene, han er allvaldande, han er fullkommen, han er avskiljant. Og det første, han er avgjør, det noen skriftstøy som viser at her. Det er profeti i Esaias kapitel 9, som vi tar om at Jesus skal bli føtter. Det stender i vers 6. Til baden er født noen, soner er givet noen, og av øksel hans herre skal herravelde kvile. Han eiter underfotler, rådgjøver, veldig god, avgjør feir, friar høvding. Og i 1. Johannes brevet, kapitel 5, vers 11, jeg leser ut, og hette vittnesboren, at god hever givet okken evet loiv, og hette loive i sin hans herre. Så vi ser ikke at Jesus avgjør, han gjør evet loiv. Og hva sier Jesus, brøydes han ekran? Og i Hebreerbrevnen, kapitel 1, vers 8, her stender, men om sonen, ha satt et ut god stendur i atlar ever, og språt rattvisenar språt rujustøns. Du elskar rattfer og heta i lovløse. Du gjør god tøyn salva til vi glede olje framom felegar tøynar. Og du har grunnfest i opphav hjørna, og himlaner handverk tøyt.
tar skulle forganga, men to ver, tar skulle atter eldas som klæje. Som kapo skal du badla tar saman, og tar skulle ombrøydast, men to en same, og artvinna skulle ikkje få enda. Så kjer atter at han avgjør, og at han brøydast ikkje. Og i Hebreerbrevet 13, vers 8, her stender Jesus Kristus en samme utgjør og i det og i atler av. Men hvordan vi Jesus? Han atler stende i sen? Og i Matteus kapittel 18, vers 20, her stender det, her som 2 eller 3 savna saman navn og innom, jeg midt i middeltarra. Og atter i Matteus 28, 20, og lære teir at halda alt i av bøytikon, og vi tikon atla deir, lukka til enda tøyerne. Suttja at Jesus han atla sten i sen. Hvordan han allvaltande? Jo, hvis vi leser i Filippbrevnen kapittel 3, vers 20, men borgerskaper og i himmelen. Hene vanta vid eisene som frelsar Herren Jesus Kristus, som skal omskapa virsleisa lika måkara, så det vil lukt dørta lika med hansara, etter kraftene som han eisene kan leggja alt under seg vi. Han har kraft at leggja alt under seg vi. I åpenberingsene, kapittel 8, vers 8, her stender, jeg alfa og omega, sier god Herren, han som som vær og som kjemur, hinn allvald. Atter her, han allvald han. Jesus fullkommen? Vi løser det i Johanne, i Kolossebrevn 8, vers 19. Ty god til loikaje at öll fyllingen skulle byggva i hånden. Og i Kolossebrevn 2, 19. Ty i hånden bor öll fylling godamsins ligande. Og det fyllt i honom som hødd allsvald og herredømmes. Vi vet at god avskiljande. Hoksan hans sla fæta, men hvordan det vi Jesus? Vi leser i Esaias 5:8 og 9 om god. Stendet til hoksan moinar ikke hoksan tiggare, og leir tiggare ikke leir moinar, sier Herren. Nei, som himmelen hakre enn jøren, leir moinar hakre enn leir tiggare. Hoksan moinar hakre enn hoksan tiggare. Og i Matteus 11, vers 26, her sier Jesus, alt lite mer oppi hentor av feiren. Ongen kjenner sonen åttan feiren. Ei heldur kjenner negar feiren åttan soner, og han soner vil oppenbere han. Så kjenner at han hever det samme som feir. Han skiller feiren og feiren skiller han, men vi skiller ikke. Vi sier at soneren, han kjenner og skiller feiren, og han oppenberer feiren. Nå skal vi hitte på til at Jesus var føtter av en jomfru. Og vi vet at Maria må jo være gitt av hele andan, og hun fødte Jesus. Og etter profetiet om etter her Isaiah skriver nyer en 600 år framan undan. Vi leser i Isaias kapittel 6, vers 14. «Tøy skal nå Herren sjálfur djeva til kontekjen. Modj skal være baden og eia son, og hon djever honom navnet Immanuel. Det nek mennesker som ikke vil kjennast vite at Jesus var født av en jomfru. Det sier bare til at året som brukt her i Isaias, det mest ikke jomfru. Det rett at det hebraiske året som var brukt her kan være brukt i ære mestring. Året alma. Og det mest jomfru, eller ung kvinna, utgifte for en aldre, eller nøylig gift jenta. Men vi så ikke prekk at dette året brukt i ære mestring i Bibelen, enn at det menes vi en jomfru. Til dem så sier vi det at ta i tjeneren til Abraham leiter etter bror til Isak. Da leser vi
Første Mosebok 24, vers 3-4. Her stender, jeg stande nu her vid brunnen, leta nu ganga så at kjemra en ung jenta ut etter vattnet, og jeg sier vi hana, kjemra sindra vattnet drekke ur krokotoin. Her så kjøy det atre at etter året, det samme året er brukt for unga jenta i hesson føren. Men vi vet at han leita etter en bror til Isak, og det skulle være en jomfru. Men hvis vi nå hittar etter grisk og omsetningen av Gamla testamentet, så kjøy det at det året som er brukt i Isaiah 6 er Parthenos, og det er mest jomfru. Og vi kjenner kanskje at templet som stender i Aten, til leivene stand her, det heter Parthenon, og det er mest steg til jomfruene, og til oppkallet etter jomfru godinne til Grykkon, som er Athena. Og griska omsetningen er skriva, eller hun vil røpt Septuaginten, og hun vil skriva 200 år fire Jesu føing av 70 hebraiske skriftlærd. Og dette griske året Parthenos, det var eisende brukt i Matteus 8:23. Her Matteus citerar til Esaias 6:14. Og vi legger eisende mest til at da Matteus endelig etter, så bruker han ta bunden året. Han sier morgen og ikke bare onker morgen, men det er en avvis. Og til at Jesus skulle bli født av en jomfru, det var faktisk eisende kunngjørst av en hetta. Og i Første Mosebok 3:15, ta i god sier vi Satan. Han sier, jeg setter futgenskap mellom te og kvinnerne, mellom tutt avkom og hennar avkom. Han skal såre høttet her, men du skal høgge han i hele. Det tar her om etter, avkom kvinner. Det gjør jeg sin selvsant, og andre så skulle bære med over kona til for å få avkom. Og hitt profetier som vi løser i Jane, som står i Isaias kapittel 9, vers 6, her stender til baden er født åkon, soner given åkon, og av øksel hansara skal herravelde kvila. Han eider underfotler, radjavare, veldig god, avgjør feir, frier høvdinge. Og her leser vi et annet profeti om Herren Jesus. Baden er født, det sier bare til at Jesus er født, men vendingen soner er given, det sier bare til hans atleing, eller hans adopsjon. Hvordan kan en person bli født av holdt og blå, og samstundes være atleid? Det er svært å finne ut i disse jomfruføringene. At døvnen til Jesus ble født, tar vi den store teologiske trobladjen som tar skriftlærd og rabbiner høtte, det var en spørning om Messias. De visste ut fra skriftene at Messias skulle være av at David, men trobladjen med at han er at kongsatten til David, hun ble banna av døvnen til Jeremias. Det var den ånde kongren Jekonja rådde i Juda. Vi leser i Jeremias kapittel 22, vers 24. Her sier Gud, og han uttaler seg om denne konja, eller Jekonja, denne konjen som vi ta. Så satt som i livet, sier Herren, så konja, sånne Joakim, konger og Jota, vær innsikkelsrinker av høyre håndmøyne, skulle jeg rive til igjen. Jeg skal gjøre til hentet herre som lytter der etter løyvene. I hentet herre som to reist. I hentet Nebukadnesars, Babels kongs, og i hentet Kaldera. Jeg skal kaste til møtøyene som åtte til, bort i annet land, her tid ikke være født. Her skulle de dodge, men i landet som de stund etter å komme atter til, her skulle de ikke komme atter. Han tar vannvirt, såra leirkrukka, hese med konja, etla uila til ungen hyrer om.
Hvor det kastet i bostor, han og avkom hans her, blæka i bostor i land som de ikke kjenner. Land, høyr år herrans, så sier Herren, skriv enda mann opp som badlesan, som mann i ånka etne hever i løyvenon. Tog ånkon av avkom i hans herra, skal etnast a sida i hasa til Davids, og heretter styra og Joda. Jødane tøyde en stauran tropelega. Tar visste ikke hvordan Messias skulle komme etter at kongsatten var banna. At han var her så kom til rier og banan om at det for å komme en annan Messias. Altså tveir. Jødane hugsa av at han settne Messias, han for at dodja, og han skulle være av at Josefs, og til han døye, så for han at teka banne bort av kongsattene, så jeg sa at hi Messias kunne bli født. Men Herren, han svåret David i ei om at Messias skulle komme fra honom. Og i Salm 132:11 stender Herren har svåret David i osvitselig han ei, som han ikke ganger fra. Av løsfrukttøyene skal jeg se at konger jeg har sett det ut. Hvis vi får hitje etter attartallene til Jesus som stender i Matteus, så sier vi at attartallene fra Abraham, hon ganger fra Abraham, og hon får tjøkken David, og tjøkken Salomon, og til Josef, fosterpappen til Jesus. Men hitje vi nå at attartallene til Lukas, som stender i Lukas kapittel 3, så sier vi at Lukas han hikker etter attartallene fra Maria og til Adam. Vi sier at Maria, hon kom eisende fra David, men vi gjør noen sånne Nathan. Av Jesus så sier vi at jomfruføringen, hun er løst en tropleika. Jesus han er genetisk fra David, men gjør noen Nathan. Og til den fyrre parten av profetien til Esaias, at baden er født. Og da Maria og Josef ble gift etter at Jesus var født, så atleide Josef han, og til den 17. parten av profetien som oppfylte, soner i given. Jesus, han var født utan synd, og for å gjøre det fullkomlig offer, så var det all nøyt. Jesus, han er god, han er aldri synd, og det kunne han heller ikke. Men til at han ble født av en jomfru, det gjør det mulig at han varvette sine syndafri og støv. Som vi skiljer det, så vil det synda likame, som vi ødel hava, det vil arva fra papan. Men vi til at Jesus ikke heier en menneskjøslig papa, så arver han ikke til synda likame. Som vi der inn i, så er Jesus soner Guds, og han føtter inn i en heimen fullkomlige syndafrier. Og han levde et fullkomlige syndafritt liv her av folk. Og til at det kvalifiserer han av dodja, som er fullkomlig offer for åkne Golgata. Og det var enda mal ved ødlån. God, han ville gjøre åkne en utvei fra dara etbore åkere. Og det var ingen annen utvever enn til at God måtte gjøre veien selv. God, han er fullkomlig rettviser. Han tåler ikke synd. Men for å få syndene borster, så måtte et offer til. Vi leser i Rombraunen, kapittel 3, vers 19. Her stender, «Nu vita vid at alt i loven sier, taler hun til terra som under loven i øra. For at hver mor skal være tepter, og alle heimer være sikker for god. Det er ikke alt være rett og størt for honom av loverskon. Vi lovene kommer sannan av synd. Men nu er utan lov rattvise gods åpenbæra. Hon er vittner om av lovene og profeten. Rattvise gods, vi trygg av Jesus Kristus, fire ødel og iver ødelen som tryggva. Rattvise gods til den absolutte standarden som God hever. Vi kunne aldri nå en til rattvise standard. Og vi kunne ikke gjøre noen fortjent til han vi loversken helt. Vi kunne bare speklokkene i lovene, og suttje vi det skjeg.
Men nu har jeg her om at en der rattvisen er åpenbæra av en nødjanått. Vi trygg av Jesus. Og så leser vi her. Til åndsje moner ødlava synda og teima fatta størgods. Og de var rattvistgjørt for åndsje av nøye hans vi endløsingene som i Kristi Jesu. Som sagt så det öll seg for gode, du født synd, og öll hava synda. Men vi til Jesus døy for syndråkere, som fullkomlig offer, så vil jeg rattvistgjørt ved tryggva og det. Rattvistgjøringen til en juridisk avgjør som fyrir fram til gode, da han stedfester en syndere som rattvisa. Det mest ikke at vi rattvis, og rekne av hon, men til vi tar finnes lot i rattvisningen til Jesus. Vi tar han til straffen og jokker sted. Og vi leser vi vers 24. Og til vi har rattvistgjørt for åndsja og nøye hans vi endeløsingene som i Kristi Jesu. Hånden og god har sett fram som nøyestøl vi tryggva ble hans. For jeg viser rattvis syna vi til at god og i langt med synen har haft tål ved synden i avgjørter. Og for at vise rattvis syn og tøyne som nu så leis kunne han være rattviser og rattvisgjør at han som er trygg av Jesus. God er rattviser, og han dømer synder. Og av til han er rattviser, så må han døme synder. Og God, han let straffene falle av Herren Jesus, da han døde fri åkken. Så leis kunne God være rattviser. Vi tar vidtjeng og fri, og Jesus som er utan synd tog straffen av seg. I Rombraunen 5, vers 8, stendte med en god viser kærlega så inntil åkere, vi at Kristus døy for åken, men vi enn var syndere. Sjalt om vi var under banne loverne, så elskar jeg god åken, vi en treitale som kærlega. Og god ville gjøre åken en utvei. Og Herre Jesus, han ville gjøre etter verst. Det han ville at han skulle gjøre vilja gods, han ville bjerge åken, og han ville vise åken rattvise gods. Da Jesus leia krossen, så leser vi om til at God måtte vende seg fra honom. Vi til at åker synder var lagt der av han. Og det stender i Øren Korintbrevet 5, vers 21. Han som kjente ikke synd, gjør han til synd for åken, for at vi og i honom skulle være rattvise gods. Hvordan kunne vi nå vite at God var nøgter vi offrer kjæren Jesu? Hvordan prekva er God her for åken? Jo, han gjør det ved at reise han opp fra at han deg. I Rombraunen kapittel 8, vers 4, stender, og som etter anda heila leikans vi kraft prekvaver at vera sånne gods vi oppreisen fra hinn og deg. Jesus Kristus Herre åkere. God viser åkene vi at han er nøgter vi offre. Så skulle vi bare teka sammen om at hva vi der vi jøknen. Vi har hukt av hvordan Jesus for opphavet. Han har haft en tilvær og æren. Han har en støv og iverskapene som iver ødlån. Han åpenbering av henne og skjønnelige gode. Han kunnskjer eller viser åken for gode til gode av skjønnelige. Han fullkomne og umyndig gods. Kolosserbrevet 2, vers 3 stender, og i hånden alle skatter, visdomsens og kunnskaperens å finne fjalt. Han har kraft til å skape alt. Han har forsjån eller omsjån via store ødlån. I Gamla testamentet så åpenberer Jesus seg ofta som angel Herrens. Jesus han stender hakre i tykkene enn alt. Og han leikar som prekvad han god. Han avgjør, han brøytes ikke, han atlasstane, han allvaldande, han fullkommen, han oskiljant. Og så vi vært inne i at han ble født av en jomfru, og det var profeteret om åren, og til løsnen på bannet som da kongsatten i Israel. Og han gjør det møvlet
eller han der jomfruføyen til gjør det mulig til Jesu, at varveita sina synda fra i støv. Selv om han ble født som menneske. Og så er det hørst om deg og oppreisen hans her. Jesus, han døg som fullkomlig offer og hver sted. Og God, han kunne være rettviser ved at synden fikk straffsøyna ved å være løgt av Herren Jesus og dømt av hånden. Og vi kunne få lot i rettvise Herrens Jesus her, vi til at han tog synden her og sier. God nøgde vi offre. Han prekva i det vi oppreisende. Amen.